Hallo, hjertelig velkommen til Dan Simen. I dag skal vi unboxe og reviewe et tastatur som heter Razer Deathstalker. Jeg fikk det i bursdagen min. Det er det beste tastaturet jeg har hatt. Jeg har egentlig bare hatt tre tastaturer. Det ene er det tastaturet til Mac'en, og det andre er et sånt gaming-tastatur jeg fikk etterpå. Men så har jeg endelig fått Razer Deathstalker. Razer Deathstalker er et ganske kult tastatur. Det er liksom... Ja, det er veldig bra design, synes jeg. Jeg anbefaler det tastaturet der. Nå ser dere jeg åpner boksen til Deathstalker-tastaturet. Jeg kjøpte den her på Clas Ohlson. Den kostet 950 kroner kostet det tastaturet der. Det er liksom enda en pakke inni den pakka. Så du må liksom åpne først der det liksom er bildet av tastaturet sånn. Og så må du ta ut den som er inni der, den pappesken der. Og så... kan du åpne den pappesken, og så ta det papiret som er på tastaturet. Så det er liksom litt vrient å åpne. Jeg strevde litt med å åpne på starten, men jeg fikk det til etter hvert. Så det var det som var litt sånn dumt at jeg ikke fikk det til med en gang. Men ja, der har vi i hvert fall åpnet. Der ser dere det papiret som jeg snakket om akkurat. Det er ganske bra beskyttet. Det ser dere egentlig der. Det er det. For Razer er jo ganske bra merke. Og så får vi jo da med et klistremerke som kommer der nå. Det er det klistremerket dere får med. Dere får med to klistremerker. Jeg synes de klistremerkene var veldig kule. Så det er også kult med den pakka der. Du får med klistremerker. Så hvis du vil ha noen Razer klistremerker, så er det bare å kjøpe det tastaturet der. Og hvis du trenger et tastatur da. Det er faktisk... ganske bra til å være så, ja, det er faktisk det billigste Razer-tastaturet, men det har i hvert fall funket veldig bra til YouTube og sånt, så jeg anbefaler dere å kjøpe det. Det er en sånn USB-kabel til tastaturet, så det er enkelt å sette den inn i PC-en. Det er bare å sette den USB-ledningen inn i USB-porten i PC-en, så skal tastaturet funke, men du må laste ned sånn der software på, ja, du kan laste ned på Mac, og du kan laste det ned på PC. Vi har jo Mac, så da må vi laste ned på Mac. Så jeg tenkte å vise dere liksom hvordan man skal laste ned det software-greiene. Så jeg tenkte liksom å vise dere det etter jeg er ferdig med å vise dere tastaturet. Så etter jeg viser tastaturet, så skal jeg vise hvordan man laster ned det software-greiene. Det står liksom i bruksanvisningen du får med til tastaturet. Det var ganske godt beskyttet, for jeg så måtte dra denne beskyttelsesgreia på den. Det er sånn på alle tastaturer, men jeg vil liksom bare si det sånn at alle vet det. Det vil jeg. Jeg liker tastaturet veldig godt. Det er sånn at du kan liksom ha armene på nederste hjørne der. Hvis du liksom skal... skrive, så kan du bare holde armene ned på. Hvis du ser der det er sånn Razer-merke helt nederst på tastaturet, så kan du liksom ha handa der, og så holde den sånn, sånn at du liksom kan avslappe handa di samtidig som du spiller. Og det er jo veldig viktig når man liksom har en YouTube-kanal og skal spille mye. Så da må man jo liksom ha et tastatur som er ganske deilig å holde og liksom spille på og masse sånne ting. Så det er veldig kult tastatur. Jeg elsker det tastaturet her. Jeg anbefaler dere å kjøpe den. Hvis jeg skal gi 1-10, så gir jeg da i hvert fall 7. 7 av 10, det er det poenget jeg gir til tastaturet. Så ja, jeg anbefaler dere å kjøpe det. Det er det kuleste tastaturet som finnes. Nå tenkte jeg snart å vise dere hvordan man laster ned software. Det er bare grønn farge, så du kan dessverre ikke bytte farge på det tastaturet. Men på andre Razer-tastatur kan du bytte farge. Men ja, det er i hvert fall veldig kul farge. Den grønn, når den lyser grønt, det er jo den kuleste fargen, synes jeg. Det du skal søke på for å få lastet ned den softwaren, da søker du på www.razersupport.com Synapse 2.0. Det er det du skal søke på.
Da trykker du på den der, Razer Synapse Razer Support. Da trykker du på den, og så kommer det da opp den siden her. Og så skal du trykke på support, og da velger du peripherals. Og så trykker du på keyboards and keypads. Og så velger du det tastaturet som du har kjøpt, liksom. Det er ganske mange her. Det ser dere. Så ja, vi har jo det Razer Deathstalker, det vet dere jo. Hvis du trykker på da software and drivers, trykk på software and drivers der. Da kommer du inn på den, og så kan du velge den du skal downloade. Det er for Microsoft Windows 10, 8 og 7, og så er det Mac OS X 10.7 og 10.10. Så det er den du skal laste ned hvis du er på Mac. Hvis jeg trykker der på download nå, så trykker jeg på last ned. Og så, thanks for downloading Razer Synapse. Og etter du har gjort det, og så trykker du på åpne Razer Synapse. Og så trykker du der. Og så skal det liksom fortsette sånn. Og så, ja, men vi gidder ikke det. For da må jeg omstarte PC-en, og det gidder jeg ikke. Så ja, da trykker vi på ikke igjen. Ja, vi dropper det. Da vet dere i hvert fall hvordan dere laster ned. Men jeg skulle egentlig visst dere hvordan man liksom lager en bruker. Da trykker du på Razer. Det er liksom når du åpner den. Da trykker du på Open Razer Synapse. Da kommer liksom det her opp, og så kan du lage en bruker, liksom. Ja, det er liksom sånn du kan gjøre det. Simen fra Dalsøy er liksom profilnavnet på tastaturet. Så kan du liksom velge alle slags bokstaver, hva den skal brukes til, og sånne ting. Det er veldig kjekt. Så håper dere fikk et innslag av hvordan du kunne laste ned, og hvordan tastaturet var. Så da tenker jeg vi sier ha det, så gjerne deler vi noe ned. Gi den en like, kommenter, har du ikke abonnert på denne streamen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn, så ha det!